Den er på. Yes, men da skulle vi ha lyd. Ja, så nå har vi klart å generere tilfeldige tall mellom 1 og 10. Og som jeg sa, den lottotrekningen, det fine med den er at folk kan se at det er tilfeldig. Det ser tilfeldig ut. Og skulle du manipulere den, så hadde du et problem. Mange har søkt å manipulere sånne lotterisystemer. Men akkurat det lottosystemet vil jeg si rent teknisk vanskelig å manipulere. Og ved hjelp av kamera som står på den boksen, så får du følelsen at det her er tilfeldig. Det kan selvfølgelig hende at det er et opptak, og de har lagt på nummerne på kulene etterpå. Men vi får stole på at det er noen til stede som passer på at det her skjer tilfeldig. Det er mulig å lage program i webbraser, regner sannsynligheten for. Ja, det kan du også gjøre. Altså, du kan selvfølgelig se på statistikk, men problemet med statistikk er at de viser bare situasjonen til nå. Men ideelt med tilfeldige tall, som i lottotrekning, så skal alle nummer ha akkurat like stor sjanse til å vinne. Og hvis du hadde brukt en random-generator i en PC, så ville ikke det være tilfelle. Det er enkelt nummer som kommer igjen oftere enn andre. Ja. Men hvis vi bruker en vanlig PC, så vil det vise seg at... Men det er jo tilfeldig hva som er... Joker-lapp du har kjøpt, men da vil du oppdage at enkelte kommer oftere ut enn andre. Og kanskje noen nummer aldri vil bli trukket. For det er svakheter i algoritmen. Ja. Ok, så nå har vi strukturert det. Vi vet altså at vi skal ha... Altså, bare med det jeg har sagt nå, så lager vi en tekstboks. Her, der vi er en. Vi lager tekstboks etter opp. Vi lager tekstboks etter V2. Vi lager et likestegn og tekstboks etter her. Og da har vi gått på vei. Det neste vi skal gjøre er å fylle ut de her. Ok, så vi lager kanskje en knapp som sier lag oppgave, eller vi automatisk. Kanskje det er best å ha en knapp lag oppgave. Her. Lag, og hva skal vi gjøre da? Jo, skal vi trekke et tilfeldig V1, dytte inn der. Trekke en tilfeldig tall mellom 1 og 4. Bruke det for å velge operator. Legge inn tilfeldig tall der. Beregne resultatet. Huske det i programmet. Og når han har tastet inn resultat, så kan det enten være en knapp som sier sjekk, eller vi kan ha sånn smart after update. Det kan godt hende at det er best løsning. Trykk på knappen for sjekk resultat. Og her må han vite at han skal trykke kreaskritøren, og det er ikke sikkert at han kommer på det. Han står og ser på det 8-tallet sitt i 4 dager, og ingenting skjer, så det kan godt hende at knapper er bedre. Men det gjør dere som dere vil. Sjekk resultat, den skal bare sjekke det som står i boksen, er lik det resultatet du husket når du genererte oppgaven. Så er det å generere oppgaven. Vi må jo lage resultatet, og da er denne if-setningen. If operator er lik pluss, i så fall så skal vi regne ut V1 pluss V2, det skal være resultatet. Resultat. Ikke R, for R er det han skal taste inn. Så hvis det er minus, så er det V1 minus V2. Så vi må bare regne ut svaret på oppgaven, så vi husker det. Så nå du har strukturert det her, og vi strukturerer med utgangspunkt i brukergrensesnittet, så må du selvfølgelig lese inn disse her verdiene fra læreren. 1-20 og 1-100, og hva det var største og minste verdi. Så må du tilpasse oppgaven. Men det tror jeg vi gjorde til sist. Sånt. Og hvis jeg ga det til en eksamensoppgave, så vil jeg si, lag en oppgave som genererer tilfeldige regnestykker. Sånt, pluss minus gange deler. Sjekke resultatet, og så vil jeg si at læreren synes det er flott, men han ønsker å kontrollere tallområdet. Vi legger det i en tabell, og så skal du lese inn og fikse programmet sånn at det håndterer det også. Yes. Sånn strukturerte vi den oppgaven. Men det tar utgangspunkt i en visualisering. Vi har laget dette her kontorlandskapprogrammet mitt, så brukte jeg opp en hel blokk med rutepapir. Og hvorfor det? Jo, for jeg tegner etter kontorlandskapet sånn, og så tegner jeg det sånn, og så sier jeg ja, når den er satt inn i denne posisjonen her, så får jeg en ny der og en ny der, og setter jeg inn en der, så får jeg en ny der og en ny der. Sånn sitter jeg og tegner. Og så når jeg finner ut hvordan dette fungerer, så lager jeg programmet som gjør jobben. Og så tester jeg, finner ut at det virker ikke, så fikser jeg litt og kjører debuggingsmodus, retter på noen verdier, for jeg blander sammen bredd og høyde hele veien. Og så etter jeg fikset det, så virker det.
Og så tar jeg en ny ting. Hvordan skal jeg endre lengden på en sånn? Du må tenke litt på hele tiden på brukersnittet, fornuftig for brukeren. Det er to måter. Det ene er at jeg klikker her og trykker L for lengde. Og så kommer det opp en boks som spør om lengde. Det var en mulighet. Den andre muligheten er at jeg setter inn, sånn som jeg gjorde det, lengde i et felt her. Og så klikker jeg på den etterpå. Men du kunne gjerne ha det sånn du skrev L for lengde, B for bredde. Sant? Men problemet er at det er litt skjult. Hvis det er en stund siden brukeren brukte programmet, så sa han, hva var det egentlig vi skulle trykke på? Jeg husker det var et eller annet. Sant? Så får du med det her, det er mer synlig, så stod det en tekst under. Markere det objektet som du vil at lengden skal gjelde for. Men det å trykke delete, det er jo standard. Markere et objekt, trykke delete, da skjer det samme i alle Windows-system. Så det er ikke noe problem. Og piltastene også, trykk på et objekt og så bruk piltastene, det er en standardoperasjon. Men trykk på et objekt og trykk L for lengde, det er ikke standard. Så man må være litt forsiktig med sånt. Men jeg sitter og tegner og rabler og finner ut hva det skal gjøres på papiret først. Hvordan ville jeg gjort det om jeg gjorde det her med papir? Og så må gjelder det å ta det inn i systemet og fikse det. Ok, så det er å strukturere oppgaven. Og selvfølgelig, en eksamensoppgave bør jo utgangspunktet være ganske godt strukturert bare i teksten. Sånn. Så fra teksten alene så har du fått det første håndtering av struktur. Så er spørsmålet som vi skal snakke litt om nå fremover i resten av dagen i dag, og mandag og onsdag og torsdag, det er hva slags virkemidler har vi? Og da har vi noe som heter Access. Og det har vi programmeringsspråk VBA. Og så har vi muligheten til å lage tabeller. Egentlig kan du bygge opp en full database, men stort sett har vi holdt oss til tabeller. Det kommer et databasekurs til våren, så vi snakker mer om databaser. Det er å koble sammen ting. Så vi lager enkle tabeller. Vi har også laget query, der vi setter sammen data fra flere tabeller, eller fra en tabell. Vi filtrerer ut fra en tabell, eller setter sammen fra to tabeller. Så her har vi snakket litt om filter, og join har vi snakket om. Veldig enkelt. Der kommer mye mer i databasekurset. Og så har vi vært innom i siste øving, report. Og vi snakket litt om på mandag. Jeg skal passe på å bruke siste kvarter til å snakke om rapporter i dag. Da har vi egentlig det vi har, BBA. Vi har egentlig et skjema pluss kode. Og så kan vi ha en modul, for eksempel den globale som vi hadde. Skjema er selvfølgelig viktig for oss. Det bruker grensesnittet. Til skjema henger det en kode, og av og til klarer vi å spare med skjema og kode, men av og til må vi lage en sånn modul i tillegg. For det kan være globale ting som ønskes å være synlige i hele programmet. Ok, det her synes jeg vi har dekket ganske mye, og det har vi dekket, og det her skal vi se litt på etter hvert i rapport. Så det som er interessant her nå, det er egentlig programmering, VBA-delen. Og vi har sett mye på skjema. Så vi har VBA-delen, og hva kan vi gjøre der? Jo, vi kan lage deklarasjoner. Og det kan være dim i s integer. Og hva betyr det? Jo, det betyr at vi lager en variabel i. I er da en boks. Men den boksen, den finnes et eller annet sted i lager til maskinen. Vi vet ikke hvor, men forhåpentligvis VBA-kode er her. Og hva kan vi legge ned i boksen? Jo, vi kan lage et integertall. Og integer, det er tall fra minus 16.000 cirka, til pluss 16.000. Så hvis vi lurer på, hvis vi skal telle igjennom antall dager i uken, så lager jeg integer. Skal telle igjennom antall dager i måneden, så lager jeg integer. Skal telle igjennom antall dager i året, så lager jeg en integer. Men skal telle igjennom antall ordrer, så lager jeg en log. Jeg vet ikke om vi kommer til å få mer enn 16.000 ordrer. Og long har du mye mer. Det betyr at du bruker dobbelt så mye plass. Og egentlig forskjellen mellom integer og long, hadde de laget på BBA i dag, så ville det bare vært long. Men en gang i tiden var det litt viktig å spare litt plass i maskinen, og du brukte da 2 byte på den,
mens 4 byte på long. Ja, med dagens maskin så kan jeg med en bare bruke long. Over hele linjen, ja. Eneste grunn til at jeg har deklarert ting i Integra, jeg ønsker å fortelle folk at dette er et lite tall. Altså, sånn. Det er en viss dokumentasjon. Sånn. Men hos OSØ så fikk jeg problemer at en del variabler begynte å gå utover de Integra-verdiene. Og da tok jeg gjennomgående retning Integra til long overalt. Så da, hvis du går gjennom 7 dager i uken, så er det en long variabel som gjør det. Så egentlig, hvis du er safe, så bruker du long overalt. Det er sikkert bare konservatisme som gjør at jeg kaller noe Integra. Så har vi double, og det er decimaltall. Og så har vi string, som er tekst. Og vi ser at string-variabler, på den i-en så kan han avsette 2 byte. Eller 3, 2 i 16, nei, jo, det er 2 byte. Men på stringen, det kan være 1 bokstav, eller det kan være 10.000 bokstaver. Jeg leste jo en hele markens grøde som en string. Så string er et utrolig fleksibelt begrep. Det betyr da at de stringen heter tekst. Så har han en lenke i lager det kan ligge, men det er mulig å lenke videre til andre lagerlokasjoner der det ligger med. Så den har dynamisk lagerallokering på den. Sannsynligvis ligger det her beskjed om hvor langt det er. Sant? Og det er ikke sikkert at det er sammenhengende, men da må det være linket videre til sammenhengende. Men det trenger ikke vi bry oss om. Vi vet bare at en string, den kan være uendelig lang. Og så har vi en ting til som vi har brukt. Boolean. Og den verdien der, hvis boolean B, den kan være 0 eller 1. Så hvor mange, mye plass trenger du maskinen for den? I praksis bare en eneste bit. En bit. Jeg tror de tilånder en byte da. Men du bruker ikke hele byten. For det var 2 verdier, 0 og 1. Logiske verdier, ja eller nei, true, false. Så det er de grunntypene vi har. Og jeg er helt enig med det, mens Integra long er bare tull, du kan bare kalle det long og se ferdig med det, så er det selvfølgelig forskjell på long og double og tekst og boolean. Du kunne selvfølgelig gjort det som er Integra. Hvis han er 0 betyr det ene, hvis han er 1 betyr det andre. Men det er litt å fortelle brukeren at denne verdien kan bare ha 2 verdier, ja eller nei, true eller false. Greit, så har vi array. Når jeg sier at plata for eksempel, private eller dim, plata 1 til 10 s, ja, string, så har jeg laget 10 plata, som alle er string. Og jeg kunne gjort det i stedet for å kunne lage sånn private plata 1 s string plata 2 s string, og så gidder jeg ikke å skrive videre. For dette er en dårlig løsning. Det er dårlig på 2 måter. For det første må jeg skrive veldig mye her. Men for det andre, så si at jeg ønsker å sette alle de her til blank. Hva gjør jeg her da? Jo, dette kan jeg plate over kanskje. Jo, det kan være LP-plater da, CD da, ser vi her. Yes. I den løsningen her, hvis jeg setter alle til blank, så sier jeg for i lik 1 to 10, CD av i er lik blank. Next i. Hvis jeg gjør det på den måten her, CD1, CD2, så videre, så måtte jeg skrive yes, CD1 er lik blank, CD2, er lik blank. I prinsippet så er det en annen måte å gjøre det på, men det skal ikke vi bry oss om her, er lik blank. Så det er bare tull. Dette er en dårlig løsning. Dette er en god løsning. Så vi lager da i en setning 10 variabler. 10 string-variabler. Men så har vi problemet. Hva om du ikke vet hvor mange du trenger? Disse platene mine som jeg skal legge ut, i starten vet du jo ikke hvor mange jeg trenger. Jeg lager en. Og da sier vi private, plate gjør jeg, ingen mål, S-platetype. Og så har jeg den her private sub, lag ny plate. Jeg finner ut at jeg har for få plater,
så sier jeg antall er lik antall pluss 1, redeem, preserve, flata. Og da først oppgir jeg de parametre som jeg ikke ga det oppgir der, 1, 2, antall. Og da har jeg fått en ny plate, og jeg har bevart alle data om de gamle. Så det er den dynamiske måten å oppgi nye variabler på. Du oppgir de når du lager de når du trenger de. Det er sånn som inntil, det er ikke sånn at det er unsigned og sånn. Hva? Nei, altså du har noe som heter single, som er 1 bytes verdier, eller 2 bytes verdier. Det er ikke sånn sign. Nei, nei, ikke, i hvert fall ikke bry dere om det, altså. For array kan selvfølgelig være s hva som helst. Det kan stå integer, string, boolean, hva vi vil ha der, eller platetype. Og typer. Hvorfor har vi typer? Vel, jo, det er fordi at av og til så ikke er det nok med integer og long og dobbelt og tekst. For eksempel vi kan ha mine plater da, jeg sier da, jeg vil si, sorry, private type, persontype. Ja, hva er en person? Ja, det er et personnummer, og hadde det bare vært personnummer så kunne vi gjort det som en long. Men vi har personnummer. Og det kan være en long eller en string, alt etter sånn. Så har vi navn, string, og så har vi masse mer, og altså legger vi det inn i type. Så hver variabel av den typen har alle disse underverdiene her. Så når jeg lager dim, kai, s, persontype, da kan jeg skrive kai sitt personnummer er lik 1, kai sitt navn er lik et eller annet, og så videre. Så plutselig har jeg fått alle de her. Det er litt som er grei, vi får mye på en gang, men nå er det strukturert seg sammen av flere typer. Og så kan jeg selvfølgelig lage er grei av persontype, sant? Hvis jeg har 5 millioner mennesker i Norge, 1-5 millioner, av persontype, så kan jeg lage navn og personnummer og adress og hele skiten for alle sammen. Så typer er smart, og hvis dere så i de programmene mine, så var det mye typer, posisjonstype, komponenttype, objekttype, alt sammen. Og ideen er, alt som beskriver et objekt, altså en sånn kontorbenk, det ligger i objekttype. Og det er lengde og bredde og x og y og en del andre ting. Så typer er viktig. Så har jeg skrevet noen ting her. Jeg har skrevet private, og så har jeg noen gang skrevet dim. Inne i en sub, så kan du bruke bare dim. Altså det står for dimension, opprett. Så inne i en sub eller function, så kan du bruke bare dim. Men i den globale delen av programmet, i modulen som inneholder skjema, eller den rene programmodulen uten skjema, så må du bruke private eller public. Og hvorfor har vi private, public, dim? Jo, det sier noe om scope til variabler. Vi snakket litt om det sist. Og scope er viktig. Hvis jeg sier, her har vi en modul. Private x as long. Og så har jeg en private sub p, og så sier jeg her dim x as long, og så sier jeg end sub her. Og det blir ofte sånn, den x'en der, den er kjent i hele modulen. Men inni her, så fordi at jeg har brukt x en gang til, så hvis jeg henviser til x her, så det er den jeg henviser til. Henviser jeg til x her, så det er den jeg henviser til. Så lokale variabler overstyrer globale. Så hvis du har samme navn,
Vi bruker integer i, bruker jeg over hele tiden på sånn løpevariabel, sant, som skal gå gjennom en loop eller noe sånne ting. Så får jeg en ny i hver. Den x-en her, den er synlig inni her, usynlig utenpå. Og av og til så er det samme navn, no problem, hvis jeg refererer til x her, alltid til den lokale x-en. Men selvfølgelig hvis ikke vi har en lokal x, hvis det står y der, og jeg skrev x her, så sier han, finnes det lokal x? Nei, åja, det er den han mener. Hvis jeg sier y her nede, så sier maskinen y. Jeg vet ikke om noen y, jeg har ikke sett noen y. Hvorfor det? Det står y der, sier du, ja, men den er synlig, bare inni her. Forhold med det er at vi trenger ikke, altså ellers måtte vi passe på at alle variablene våre var unike. Det er et helvedes problem. Sånn, jeg har laget for i lik, og så er det en annen prosedyr for i lik, men da har i aldri fått verdien av forrige, men det går ikke. Så derfor har vi den scopen. Så den y-en blir opprettet når vi kaller subben, da får y-en en verdi. Når vi går ut av subben, så slettes alt som vi har gjort inni subben. Det er usynlig på utsiden. Det gjør at hvis jeg kaller den prosedyren en million ganger, har jeg da en million y-er? Nei, jeg har en. Den siste. Veldig effektiv lagerutnyttelse. Public. Vi har ikke brukt så mye public, og det er fordi vi har stort sett på til enkle løsninger, at alt løses innen et skjema. Men hvis du har mange skjemaer, og denne der er skippet nå, så jeg begynte med ett skjema her i høst, og nå har jeg vel en 30-tals, og på OSA er det flere hundre. Hvis jeg definerer noe public, så er det synlig i alle de modulene. Uansett hvor du er, så er det synlig. Og denne der er platelengden på 2440 og platebredden på 1220 kommer jeg til å bruke mange ganger, så det deklarerer jeg i en public modul tilgjengelig for hele skitten. For når som helst så kan jeg bruke for å vite hvor bred en plate er eller hvor lang en plate. Så public er greit, men det er i større system så blir det aktuelt med public. Men stort sett så passer jeg på at hver enkelt modul. Denne har med plateutnyttelse, denne her har med kontorlandskap og så videre, at de er, bruker mest mulig lokale variabler. De kan bruke public variabler inn hit, det er greit, men jeg definerer aldri public variabler her. For du kan gjøre det, jeg kan si public x her, og da er x tilgjengelig der og derfra overalt. Så hvorfor gjør ikke det? Jo, fordi at jeg vil at hvis de en dag sier du, det der kontorlandskapprogrammet, det bruker vi aldri, trykker jeg delete. For det er ingenting der som andre bruker. Det er litt viktig. Så hvis du har public, så pleier jeg å lage din global modul. Sånn, den er, altså en modul er jo som en, et skjema uten skjema, det er bare kode. Og den er viktig for alle. Så det som er felles der, det er det som skal være felles. Det kan være prosedyrer og subber og funksjoner som du trenger i hele systemet ditt. Så private og public, dere skal stort sett skrive private hvis dere er utenfor en sub, og dim inni en sub. Men det kan hende når man lager større system at man får behovet for at variabler skal være kjent i mange moduler. Og da lager du en global modul, du bare går inn der det står modules, du sier ny, du får en modul, programkode, men ikke noe skjema. Så modul er et veldig enkelt begrep, det er et skjema uten skjema. Men der legger vi public-verdien. Du kan private ting der også, men det er ikke så mye vits i. Så alt som ligger der er stort sett public. Og det betyr at det er kjent i hele systemet ditt. Yes, skal vi bruke litt tid på slutten til å snakke om rapporter. Jeg skal få sette litt sånn aritmetiske uttrykk og subber og funksjoner og hele sytten. Vi kan ta det frem og gjenta det. Og dere må spørre hvis det er ting dere vil jeg skal snakke om. Det er siste sjans nå. Den neste uke. Det er ikke forelesninger for denne uke. Nei. Kanskje jeg skal oppgi et passord også. Nei, så det neste, det blir, vi skal ha tre forelesninger til, og da er vi ferdige. Så vi må tenke litt på hva dere føler dere er usikre på. Vi kan gå gjennom gamle oppgaver, eller jeg kan snakke om sånn om basiskode. Kan vi bruke den? Så det er opp til dere, så kan sende meg på min e-mail eller rekke opp hånden her og foreslå.
Ja, det vi skal se på nå er reports. Hvorfor det? Jo, for vi trenger det for den øving 11. Og da kan jeg lage et lite eksempel. Nå kommer jeg igjen. Jeg har ikke tid til deg. Skal vi se. Vi skal lage en ny oppgave. Og den skal hete rapport. Og det skal være et eksempel på en rapport. Hva har vi her fra før? Hvis vi er heldige, så har vi noen tabeller her. Yes. Prisindeks. Ja. Da skal vi lage en rapport som viser de tingene her. Eller, vi har tid. Vi deleter denne skiten her. Lukke, delete, yes, delete, yes, delete, yes. Tables, create, table design. Ok, her skal vi ha et kunderegister. Kundenummer. Number. Navn. Tekst. Det er et meget enkelt kunderegg. Ok. Niks. Kunde nummer 1, navn P. Kunde nummer 2, navn Paul. Jeg skriver det rett, kanskje. Kunde nummer 3, Anne, så vi har en viss kjønnsbalanse her. Rekt, og så har vi et ordreregg. Table design, og da er det en kundenummer. Det var number. Og så har vi et produkt. Tekst, og så har vi en pris som er i et tall. Den heter ordre. Vi sitter her og klikker i all evighet. Ja, hvor er jo? Jeg har ikke tid til å tulle, hei. Må jeg ut og inn igjen, eller? Ja. Bare legge ned nå og legge av på igjen. Hele ringen, altså. Ja, må sikkert gå helt ut. Det er jo tåpelig, da. Det er feil det her altså. Det må være en feil den versjonen som ligger her altså. Kunde nummer 1, han har kjøpt ja, turbok Romsdal. Vi ender opp med turbøker her. 248. Kunde nummer 2. Han har kjøpt Sydenboken. Og kunde nummer 3 har kjøpt et hefte til 10 kroner. Sånn, greit. Yes. Så skal vi lage en rapport for å vise det her. Create report design. Da har vi en page header, detail og page footer. Her vil vi ha inn kundenavnet. Navn. Og vi må koble denne her rapporten til et skjema.
Ja, kunde jeg ordre? Holder ikke det? For jeg vil ha begge deler, jeg vil ikke ha en av de. Jeg kan koble skjema bare til en av de. Altså må vi gå bort hit i Create, Query Design, mokke inn kunde jeg ordre. Vi har samme kundenummer her og her. Vi trekker de sammen. Vi skal med kundenummer. Vi skal med navn. Vi skal med produkt. Og med pris. Kjempefint. Da har vi det vi trenger. Yes. Q-ordre. Og da tar vi rekordsourcen fra rapporten til Q-ordre. Og hva skal den være? Jo, den skal være navn. Og så skal vi lage en overskrift her. Og da må jeg finne disse her bokstavene igjen. Hvor finner jeg? Jeg skal ha det tekstfeltet mitt tilbake. Design, ja. Der var det, flott. Vi skal ha en overskrift her. Og så skal vi ha en overskrift til. Pris. Og så skal vi ha et tekstfelt her. Den trenger ikke vi. Og så skal vi ha et tekstfelt til. Det er en kjempefin rapport her, skjønner du. Og den skal kobles til produkt, og den skal kobles til pris. Ja, da lager vi den. Ok. Nå vil jeg... Det blir gal av det her, altså. Report. Hvor lenge skal... Nei, det må være mye. Nå har jeg sagt at jeg skal på alt her. Det har noe med at du bare kopierer inn i tidligere. Ja. Så derfor er det feil. Ja, men det må jo være mulig. Det kunne jo vært et program, altså at jeg fjernet noe av det som var der, men det gjør jeg hele tiden. Legger til, fjerner et program. Men det er mulig det som var tull, altså. Hvis jeg tør på å bli monttest, da. Det kan være det. Ja, det er jo ikke det. Der fikk jeg rapport. Ja, det er en annen ting. Ja, han viser, det er et filter på et eller annet. Nei, jeg får ikke det. Men jeg har jo kommet igjen nesten hele gang. Var ikke det en fin rapport? Første siden. P. Neste side. Syden. Men det er litt tull, for vi skal til et nytt navn. Og hefte. Han roter litt der. Ja, vi må nok gjøre litt mer, for det at vi kan trekke den litt mer opp, og den litt mer opp. Og så kan vi si at properties, hvorfor legger de her, ja nå gikk den ved siden av da, format, skal vi se den. Se. Visible. Jeg skal ha page header section. Jeg skal ha en force new page, ja. Stod det? Men det er på da, på Odder eller Ål, da. Ja. På Odder, tror jeg. Det var en plass det stod i hvert fall. Ja. Men jeg ikke gjorde hvor det var. Jeg minner det. Da er jeg kommet helt nede, på profit-sheeten. Ja, men riktig, men jeg har ikke lyst til å få...
hvorfor får ikke det på den da? Og jeg vet et footer får du bare på detail. Ikke den da? Nei, jeg fikk ikke ny. Jeg vil ha en ny side, sant, for hver av de her. Men her er det rota litt med den der, vi ser. Vi får altså inn den detail. Vi får et navn der. Ja, du kan gjøre det på en annen måte da. Du kan, skal vi se, hvis jeg bare fant view. Ikke er kjent med det systemet her. Jeg skal insert. Dette ville jeg gjort på 0 sekunder. Ja, nei, men vi skal, altså det jeg vil ha header flere, skal vi se, der er port header footer. Force new page. Before section. Da får vi kanskje en blank side først. Vi ser om dette går bra. Da flytter vi dette fra page og inn i report. Den er litt annerledes. Den her er 2010 som dere forstår at den trenger vi egentlig ikke. Se hva som skjer nå da. Nei, jeg får ikke, jeg skal ha, jeg sier at jeg skal ha en ny. Du kan ikke se på queryen min heller nå da. Hver linje skal være en, ja, jeg ikke får jeg til å vise det her. Skal vi se. Hvorfor i all verden får ikke jeg? Det kan være noe med sideoppsettet på denne her maskinen her, men altså denne her, for den er veldig koblet til en printer til den, som betyr noe. Så det er nok kanskje noe med sideoppsettet er et eller annet rart med. Men det jeg har sagt nå, er at jeg skal ha force new page before section. Og da skulle han startet med en ny side for hver eneste navn vi har her. Den tar vi vekk. Så det er et eller annet, og hele rapporten her er nå koblet til den Q-ordre. Nei, det her er, ja, vi må tenke litt på når vi, det selvfølgelig, det blir jo Sonja nettopp. Fordi han vet ikke at det her kommer med en ny person. Så det vi egentlig får her nå, det er det vi får her, som om Per har kjøpt alt. Og hvorfor får ikke jeg til det her på sparket? Jeg vil jo ha nytt. Det blir det samme. Det som jeg gjør vanligvis da, det er at du har et skjema. Altså, vi løser det på den måten her. Create form design.
Velg kunde. Skriv rapport. Ja, jeg forsøkte å være litt kjapp her. Vent. Jeg tror at den variablen her het tekst 0. Yes. Så her, dere begynner å rette meg. Ja, men det er en feil her også. Report, ja. Det er det jeg kalte. Report 1. Og så kundnummer skal være lik. Og så går vi tilbake, da har vi den der, så går vi tilbake til den. Og så kaller vi denne her for kundenummer. Og for å være helt sikker på at vi får integer søk, så sier vi at formatet er like fixed med 0. Det ser du som gjør. Ja, nei, da går det sikkert bra. Ok, vi kjører etter skjema her. Velg kunde 1 i faktura. Ja, og vi fikk faktura for alle kundene, fikk ikke det? Vi er på vei. Hvorfor virker det ikke filteren mitt her? Heter kundenummer i Filo, ikke det? Da kanskje. Yes. Yes, se der. Det er jo feil. Det er filter-condition, det her. Det er ikke aware-condition, er det. Så jeg må sette den på riktig sted. Så nå har Per kjøpt Romstad. Vi sender fakturer til han. Men, det her var jo litt enkelt. Hva hvis Per har kjøpt... Forstår at det er det å vise hva jeg har gjort av tabeller, jeg forstår at det er en forferdelig jobb for Access, altså. Kunne jeg det ordet report 1? Hva i helvete har det systemet gjort nå? Jeg sier at han P, han har kjøpt syden og han, for 200 kroner. 2000, shit jeg. Da fikk vi med det, sant? Så hvis P har kjøpt 1000 ting, så vil de komme ned her i detail-listen, og da står det navnet hans bare en gang her oppe. Nå får vi det organisert på P da. Og så kan vi gå inn og så kan vi i report flytte. Altså, hvis du vet at det tar en side, så bruker du en side. Hvis ikke, kan du bruke report. Det kan du slette etterpå. Men vi skal ha summen her vi. Og da må jeg finne tilbake denne der... Altså, i den gamle aksessen, når jeg var i design-modus, så viste han det du trengte i design-modus, ikke hva du trenger
i all verdens andre situasjoner. Nå kommer de fikk tilbake denne der jeg vil ha felten. Ja, herregud, jeg kan kopiere herfra. Nei, jeg kopierer, herregud. Men altså, jeg mener denne aksess, det er et langt skritt bakover. Ja. Og da tror jeg vi kan skrive er lik sum pris. Søk den. Nei. Jeg summerte opp med feil felt. Vi må finne en... Åja, endret den ikke den? Men nei. Hopp. Ha, ser du? Jeg sa summen, det feltet er summen av de feltene over. Så hvis Per har kjøpt 10 ting, så er de for 10 ting nedover her, summen under. Og så er den her, her kan vi også skrive, Vendis betaler inn beløpet til kontonummer, sånn og sånn, innen 14 dager. Og hvis vi er høftelig, så oppgir vi leveringstiden. Da tar vi en date add. Sånn. Hvis vi nå, hvis dere har tid, så tar vi den her også. Design. Ja. Hva var det vi skulle gjøre igjen? Når vi skal gå der, høyreklikket, skal vi se. Tal til konto nummer 1, 2, 3, innen. Og så, ikke sikker på om det går, men jeg forsøker. Ok, det her skal være lik no. Nei, det skal være date add W på uke, tror jeg. No, 0,2. Ja, det var det. Det er det ikke 2,0 da? Ja, når du bruker det her. Det er ikke når du bruker det hvis vi er basic. Men jeg husker ikke helt om denne der toen som kommer først eller sist. Det er bare til å teste da. Så her så... Hva står det for deg egentlig? Uke. Legg til 2 uker til nå hvis vi har det i riktig rekkefølge da. Men det ser vi fort når vi trykker der. Nei, ikke så veldig... Ja, kanskje det feltet for lite. Ja, det kan vi fikse vekk ekta på, skal vi si. Ja, det er viktig å ha klokkeslettet der. Den. Men jeg tipper det er feil dato. 23.11.2013, altså han klarte ikke å summere. 2 dager ble det da. Det her er bare 2 dager. Nei, det er ikke det vi kan gjøre. Altså, enten kan vi slå på nettet og finne ut hva det skal være. Eller så kan vi skrive det. Jeg er ganske sikker på at det er dag. Og så skriver vi. Det her er til å bli fnatt av, altså. Nå skal vi se.
klarte det. Hvis dere vil ha vekk de dagene og tidene, kan dere kjøre på en sånn format. Altså, det er veldig enkelt. Du går hit, og så sier vi design view, og så peker vi på den der, og så sier vi format, og vi skal selvfølgelig ha en medium date. Hva det er det for noe? X. Yes. Ja, 5. desember 30. Det var forskjellig datoformat. Så vi ser at rapportbegrepet er relativt sterkt. Du kan gjøre mye med liten innsats. Du kan også få generert for alle, men jeg må tenke på hva du gjør det. Det må gjøre et eller annet i programmet mitt, at hver gang det kommer et nytt kundenummer, så skal jeg lage en ny rapport. Eller en ny side. Men stort sett er det skrevet ut for en og en kunde om gangen. Du bare looper rundt i alle kundene dine i programmet. Ja. Du går an å sette mitt kriterier til Q-ordret der nær queryen din, så, som får den til å velge ut spesielt nummer. Da. Så kjenner du opp, kan... Ja, det er det jeg har gjort nå egentlig. Da. Jeg satt i en rapport, en sånn where clause, og sier velg ut dette kundenummer som jeg har oppgitt. Ja, for nå liksom har du alltid en samme system. Ja, nettopp. Ja, men jeg forsøkte å gjøre litt for mye på en gang. Men nå har vi et system som dere kan bruke når dere lager fakturer i den øving 11. Så rapportbegrepet er ganske sterkt i Access. Yes, da legger jeg denne ut, så dere kan kopiere herfra, hvis du kan forstå disse her systemene. Vant den i dag? Jeg føler med, jeg, altså, jeg synes det er veldig artig, men da er han så å si mål da. Altså da må han vinne de tre siste kampene, og da er de bare uavgjort. Og sannsynligheten når han har spilt så godt er å ta det. Så neste remi. Neste remi så er det verdensmester. Ja. Det er ganske imponerende. Ja, det er så mørkt i dag. Det er lov til å bytte PC-en til dronning. Ja, det er det som er taktikken til de der gutta. Det er at de får denne bonden helt frem, altså. Nei, det er fryktelig spennende, altså. Det er imponerende at Norge har fått en verdensmester i sjakk, altså.